Det ble klart under fotballfesten 2017, TV Norges markering på avslutningen av eliteseriesesongen. Det er en utrolig stor ære. Jeg er veldig takknemlig og stolt, sier Rosenborg-stopperen. Jeg har vært frisk og spilt kamper. Det har vært en stor opptur fra start til mål, sier Tore Reginiussen, som takket lagkameratene og familien. VG følger prisutdelingen live her. Om Reginiussen, operasjonen som forlenget karrieren. Reginiussen slo dermed lagkameraten Niklas Bentner, Molde-spiss Bjørn Bergmann Sigurd Arsjon og Stabæks Orio Møyanfo, som også var nominert. Det blir en utfordring å få med seg dette på flyet hjem, smilte Reginiussen mens han holdt det relativt omfangsrike trofeet i hendene. Reginiussen har spilt 25 kamper i midtforsvaret for årets suverene seriemester. Trønderne slapp inn kun 20 mål på 30 kamper, desidert færrest i eliteserien. Ekspertenes mening, en av disse to burde vinne. Åge Hareide, dansk landslagssjef, delte ut prisen. Dette er en fantastisk pris å motta. Årets spiller har en spesiell klang, sa Hareide før utdelingen. Bodø-Glimt-spiss Christian Fardal Opseth vant samme pris for Obos-ligaen. Med 28 mål slettet han Daniel Namskog SEO-ringsrekord på nest øverste nivå. Så du denne? Eliteseriens høydepunkter denne sesongen. VGs lesere kåret dette til årets øyeblikk i Eliteserien 2017. Årets spiller Eliteserien, Tore Reginiussen, Rosenborg. Årets spiller Obos-ligaen, Christian Fardal Opseth, Bodø-Glimt. Årets gjennombrudd, Coerpindiata, Sarpsborg 08. Prisen for årets toppskårer skal deles ut til Niklas Bentner senere i kveld. I tillegg skal følgende priser deles ut. Årets trener, årets fotballforbilde. Årets supporter, Kniksens hederspris. Årets mål, har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.